Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Liverpool sliter i serien, men holder heldigvis stø kurs mot sluttspillet i Champions League med skåringsfest i andre omgang mot Rangers og 7-1. Og nå venter den store testen når Liverpool på 10. plass skal ta imot Manchester City på Anfield. Skal vi få en ny opptur der? Arve Vassbotten heter jeg, og med meg i pausepraten The Cop-Ed-podcasten i dag har jeg Arild Skjævland og Jens Bessesen. Det har jo ikke vært så mye gøy å snakke om den siste tiden for Liverpool, men kampene mot Rangers har i hvert fall vært en fin opptur. Så la oss begynne med de lyspunktene vi har. Liverpool er nå bare ett poeng unna å sikre avansement fra gruppa med to kamper igjen, og onsdag skåret Darwin Nunes og Harvey Elliott ett mål hver. Bobby Firmino skåret to mål, og Mohamed Salah skårte et rekordrast hat-trick på 6 minutter og 12 sekunder. Arild, var det dette laget trengte for å få tilbake litt sårt tiltrengt selvtillit? Det kan i hvert fall ikke skade at en får en sånn omgang der alt liksom renner inn på slutten. Da, jeg må si, jeg satt og gruer meg ganske til den City-kampen, underveis i kampen der i går, men etter siste halvtimen så... Ikke at jeg på noen måte gleder meg nå, men det viste i hvert fall at det fortsatt har litt av det gode og gamle, at det kan på en god dag så kan det gli skikkelig. Jeg kunne vel heller ikke fått en mye tøffere motstander på søndag med tanke på akkurat den biten der, men jeg vil i hvert fall si at det hjelper, da vil jeg ikke være mye tvil om at på akkurat selvtillitsbiten. Selv om at det må vel kanskje tas med at Rangers ble fryktelig svake etter hvert. Altså med, det er vel kanskje ikke mange spillere der som ville gått inn på Premier League-lag, men uansett når en skårer 7 mål og gjør jobben selv, så kjølte det vil det nok gi. Ja, det var jo litt det vi savnet i forrige Rangers-kamp, når det bare gikk rett på keeper, alt som kom. Men Jens, det var jo ikke Firmino som skulle score målene denne sesongen. Nå har han og Salah 8 hver. Hva slags følelse vekker det i deg å se det blendavitte smil igjen, og ikke minst få Salah i hat-trick-form? Ja, det er jo sesongens definitivt positive overraskelse så langt. Det er Firmino som den eneste som holder følge med Haaland på målsnittet. Det er jo vel ingen som hadde trodd. Det var egentlig mange som hadde begynt å avskrive han litt og tenke at han var forbi sitt beste nivå, men så dukket han opp, og det er jo ikke bare skåringen. Jeg synes han har fått tilbake mye av det gode spillet. Touchet sitter, og han klarer å holde på ballen og involvere de andre spillerne, så det er veldig gøy å se. Og så leste en tweet i går som sa at han spiller som om han ikke vet at resten av laget er dårlig for. Og det synes jeg også godt sagt. Så var det jo hyggelig med Salah også, at han fikk seg et ganske enkelt hat-trick på nærballen 9 ganger og skåret 3 mål på 6 minutter. Så det kommer i hvert fall til å gjøre godt for han før helgen. Selv om det var en litt svag keeper og sammen med forsvarsspillet, så vet vi vel at han, så lenge han skår mål, så er han fornøyd. Jeg tror ikke han bryr seg om hvordan målene kommer. Som du var inne om, Maril, første omgangen i går var jo kanskje ikke så mye å skryte, og Liverpool havner under før man igjen må da starte snuoperasjonen. Hva tenker du var det som skjedde i andre omgangen der som gjorde at det så litt bedre ut? I hvert fall en litt mindre avstand mellom Nunes og de andre. Det så ut som at det var... Det var noe jeg med tre snakker om i pausen, at han blir veldig isolert alene der oppe. Det så ut som at de liksom hadde fått en... Det så ut som en god prat, i hvert fall for det var et helt annet lag som kom med på banen etter pause der. Dette med formasjoner og sånn, jeg synes det er litt... Det må være et forferdelig vanskelig tidspunkt å skulle legge om og terpe inn en ny formasjon. Og det er ingen tid til å trene, og det er kun restitusjon mellom kampene. Nå skal vi sikkert snakke mer om system og sånn senere, men det så ut som de gjorde en liten endring i hvert fall i pausen der i går som fungerte. Er det din opplevelse altså, eller Jens? Ja, hvis man skal spille i den med 4 på topp, eller 4-2-3-1, så
Så i hvert fall Firmino må ha en av spissrollene, sånn at han kan gå litt dypere i banen. For jeg er overbevist om at det kommer til å fungere mot Manchester City å spille med det systemet. Så mot Arsenal at fikk kjørt oss godt på midtbanen, og det blir, det tror jeg kan skje igjen mot City, for miste en viktig mann der i midten. Så veldig spent på hva Klopp kommer til å gjøre. Ja, altså det hjalp jo litt kanskje også å få inn Thiago i andre omgang her. Han gjorde vel sine saker litt bedre han også. Han er også god å ha i det når vi først skal spille i den formasjonen. Men samtidig du mister nesten en hel mann i, eller en hel spiller ved å ha Nunes på topp i stedet for en midtbanespiller. For han er, han går mye i bakrommet, men han er ikke så mye involvert i resten av spillet. Så det er litt skummelt. Ja, altså, jeg så gjennom en del av involveringene hans i stad her, og i første omgangen så, så det ut som det var sånn 4-5 ganger hvor han får lange baller opp mot seg, og er helt alene, gjerne med sånn 3-4 Rangers-spillere rundt seg, og ingen til å backe opp, men som jeg har vært innom, etter pause så, så det ut som det ble litt mer fart på saken, og han fikk mer støtte av andre. Firmino var mer opp i situasjonen, Carvalho var høyere opp i banen og sånn. Det kan vel kanskje minne litt om at man har hatt den praten på bakrommet om at alle skal noen meter lenger opp denne gangen her, fordi det så i hvert fall ut som det gjorde den store forskjellen. Ja, men han er jo samtidig en ny type spiller i laget som vi ikke har hatt på veldig lenge, og det er litt sånn, hvis måten å tilpasse han på er å måtte spille i den formasjonen, så er jeg litt redd i hvert fall i storkampen. Jeg tror det kan gå fint i på hjemmebane mot lag som legger seg lavt, men mot City så synes jeg det er litt risikabelt. Absolutt. Men hva tenker du da? Hva skal man gjøre mot City? Skal man liksom tilbake til basic igjen i den kampen, eller hva er følelsen deres? Mot City så forventer jeg på en måte at det ligger så mye der fra rivaleriet og alt som har skjedd de siste årene, at Liverpool kommer med den, til den kampen der med veldig innstilling om å vise at Liverpool, dette laget liksom ikke helt, vi er ikke helt ferdig, tenker jeg. Men om det holder jo en helt annen sak. Når jeg ser når Diaz er ute og altså jeg må si har vi helt sånn, han gjør jo veldig mye bra, men jeg tror ikke jeg hadde, hvis det kunne valgt, så ville jeg nok kanskje ikke hatt den formasjonen som vi har brukt mot Rangers og Arsenal mot City. Nå har jo ikke 4-3-3 fungert heller i år, men jeg bare tenker på hva spillere som er tilgjengelig. At den, for min del så kunne jeg i hvert fall tenkt meg at den gikk tilbake til den i den kampen der. Altså. Og da ville jeg vet, hatt Jota i en kanskje en litt sånn skaperrolle, kanskje i lag med Firmino og Salah, som kanskje litt mer klare spisser da, heller enn kanskje sånn med de to. Veldig, veldig bredt, men jeg tror ikke jeg får viljen min da, men det, sånn jeg ser når spillerne ser ut og sånn, så tror jeg bare må gjøre det beste ut av det en har. Det var et poeng i går med at når Salah kom inn og spilte endelig fikk spille litt mer sentralt i banen, så skåret han 3 mål, og det pekte vel Klopp på etter kampen. Ja. Kantspilleren har vært veldig kantspillere denne sesongen, og ikke vært så mye involvert foran mål, så det synes jeg også var et godt poeng, at prøve å få de to litt mer sentralt. Nå er jo dette systemet antageligvis også innført nettopp for å prøve å forvirre både Arteta og Guardiola og alle fremtidige managere man skal møte, for at det ikke skal være fullstendig forutsigbart hva Liverpool kommer med, men hva er på en måte dommen deres over den nye 4-4-2, 4-2-4 eller 4-2-3-1, eller hva man skal kalle det, systemet som nå har blitt prøvd i 3 kamper på rad da? Jeg synes det fungerte veldig bra i den første kampen mot Rangers, men da begynner du litt å tenke om er det Rangers som er dårlig, eller er det liksom en ny fantastisk formasjon og taktisk endring de har gjort her. Mot Arsenal så synes jeg heller at det var, altså jeg synes Liverpool var, de var svake mot Arsenal, men det var ikke noe annet, de ble ikke rundspilt mot Arsenal, sånn som jeg føler jeg fått inntrykk av etter resultatet er klart, og dagene etterpå. Det er jeg ikke helt enig i da, men jeg følte at Arsenal fikk veldig mye på midten der på når Liverpool spilte med 2.
Når du skal møte City, som er vel best i verden på ja, egentlig de fleste posisjoner nå, så jeg tror ikke en kan tørre å gjøre det der mot de. I hvert fall ikke når en ikke har sine aller beste tilgjengelige heller. Men så videre, har de noen tape på å prøve det? Altså så dårlig som han har vært i 4-3-3 denne sesongen? Nei, han har jo en del å tape, for dessverre. Men, Slo de jo i 4-3-3 i kommunen til Kiel, så det er jo den forrige skikkelig gode kampen. Men han spilte faktisk 4-4-2 mot de for 2 år siden, men pandemisesongen, det var første gang Klopp prøvde det systemet. Da fungerte det, det ble uavgjort i den kampen, så akkurat da gikk det ganske bra. Men Jota og Firmino på topp, da var man ned på kanten da, men det kan jo hende at det kan gå igjen. Men det er jo sånn som du har vært innom da, at liksom, du har jo da en periode her hvor det er tett med kamper, og så skal du i tillegg da innføre et nytt system, selv om de på en måte har utforsket det litt grann underveis her. Også så har du på en måte ikke blitt reindyrket sånn som det har gjort nå, og det bærer jo litt sånn preg av det, synes jeg, for at det er jo på en måte til tider som om det er liksom litt sånn hodeløse kyllinger som flyr rundt der, altså jeg vet de kaller det organisert kaos, men til tider så ser det jo bare ut som det er kaos, og at folk egentlig ikke helt vet hvem som skal presse hvem, og hvem som skal være i hvilke posisjoner, og litt av ideen er jo også at man skal bytte posisjoner, men det virker jo veldig sånn, når man da mister ballen, så virker det jo ikke som folk er på riktig plass i det hele tatt, og ikke klarer å omstille seg, slik jeg ser det i hvert fall, men hva tenker dere? Ja, hvis du ser på 1-0-målet til Rangers i går, så ser du jo litt av beviset på det, at han har fylt for 20 meter til nærmeste motspiller. Hvis du gjør det mot City, så er du ferdig etter 5 minutter, omtrent. Og det var jo sånn, første omgangen var, lignet jo litt på det vi har sett i store deler av sesongen, hvor det åpner seg enormt med rom. Så det er det jeg er litt bekymret for, med den formasjonen, men samtidig har det jo vært sånn i 4-3-3 år, så det handler nok ikke bare om hvem som spiller og hvordan de spiller. Det er jo et sammensatt problem, helt åpenbart, som ikke er så, det er ikke så lett å fikse. Det er et godt poeng det, men fordi at i den situasjonen så jo Rangers omtrent ut som City, og det er jo Liverpool sin skyld, altså Carvalho mister ballen, og så er jo Van Dijk ikke helt oppi, og så er ikke Fabinho oppi neste mann, og så kommer ballen mellom Konaté og Gomez, og Arfield kunne score fra 16-meteren, altså ja, forsvarsspillet er definitivt ikke på plass enda, men hva skal til da for at Liverpool skal få tilbake den intensiteten som de har hatt og liksom virkelig jobbe på igjen? For det ser jo ut som det mangler noe energi og sånt der også, selv om det kanskje har noe med formasjon å gjøre, sånt, så må jo det, hvis ikke den vekkes nå mot City, så skjønner jeg ikke hva som skal vekke det. Så Gary Neville var vel inne på det nå i nå skal man kanskje ikke ta alt han sier for som gospel, men han snakker om dette her med et lag som kanskje har blitt litt gamle samtidig og modnast på samme måten hele gjengen, at de nå, altså de startet der alt var kaos og intensitet og vinner ball, og alle visste hva de skulle gjøre med i pressspillet, til at det ble et lag som kontrollerte kamper, og nå kanskje de kom til en sånn alder der de foretrekker at tempo er lavt, men at Liverpool styrer alt. Ja. Og når alle kommer i den fasen der samtidig, så er det litt vanskelig å gjøre endringer på det. For det er jo et ganske gammelt lag med den kjernen som har hatt da. Så nå skal jeg ikke gå helt i den svartmalingsgreien igjen, men en burde jo ha fornyet seg tidligere og gått kanskje hardere ut med å få inn noe nytt blod. For det er liksom, ja, du har sånne tekniske gode spillere, så har vi Elliot og Carvalho, men du mangler liksom noen som har den driven på en måte da, til å få det opp igjen på et sånt nivå med intensitet, tenker jeg. Men det er jo ikke noen forordner før om det. Det er vel 10 kamper igjen før et overgangsmarked åpner. Vi skal nok høre mange ganger at det er et vanskelig marked, men jeg håper i hvert fall at de går ut og gjør noe, altså, for det ser litt ut som at det trengs noe nytt. Ja, og det er noe med, ikke sant, både Carvalho og
Og Elliot er jo 19-20 år gamle, altså det er jo 4-5 år i hvert fall til de er på et sånt erfaringsnivå som vi ønsker å ha på midtbanen egentlig også. Altså man trenger jo noen nye spillere inn i 25, 26, 27 års alderen der, når Keita for eksempel aldri kan spille. Ja, nå drømmer vi om Jude Bellingham da, så han er jo lungere enn både Elliot og Carvalho. Det er sant. Yngre krefter tror jeg i hvert fall trengs, for hvis du ser på Keita og Oxlade-Chamberlain er ferdig til sommeren, med nesten, da kan man nesten si sikkert i hvert fall. I hvert fall, Keita ikke har tenkt å signere en ny kontrakt før tidligst i januar, når han kan signere for hvem som helst. Og med Ox er det vel ikke snakk om den gang. Der er det vel bare å håpe vi får noen gode kamper av han før vi tar farvel. Og så har du Kay Henderson, han er 33 neste år. Milner, dette er vel siste sesongen hans. Det trengs liksom en god del spillere. Thiago er vel også 32, og Fabinho blir 29. Så det trengs en del nytt blod, i hvert fall i en så avgjørende posisjon som sentral på midten er, for at det skal være et topplag. Ro meg litt inn der med Bellingham, for du har helt rett. Han er veldig mye yngre, men han spiller i hvert fall med en helt type annen erfaring enn disse andre, synes jeg, sånn spillertypemessig. Men det jeg også egentlig er litt ute etter, er rett og slett det du sa nå, at det er ikke bare én person som må inn på midtbanen her, det er flere. Og når man ser på en måte hvor lang tid folk trenger på å tilpasse seg Liverpool, nettopp fordi man spiller på den måten man gjør, og med den intensiteten og med den presisjon i pressspillet som man har, så hadde det vært deilig å fått inn en i januar som kan være klar til neste sesong, om den ikke slår til med en gang. Altså, det er jo litt sånn liksom, gangen har vært hos Liverpool også. Det er jo noen få spillere som har slått til med en gang, men det er jo ikke så veldig mange av dem. Nei, det er spennende hva de kommer til å gjøre nå, for som du sier, det er flere spillere. Samtidig så likte jeg det så med Elliot og Carvalho i går, eller mot Rangers, og da jeg tror de kan være midtbanespillere i fremtiden. Litt, ligner litt mer på sånn City-spillere med tekniske spillere overalt, ikke sånn motorrom som Liverpool har hatt med Wijnaldum og Henderson. Mm. Men så hvis det kan være fremtiden, så er det spennende, men det må helt klart inn noen å erstatte Keita og Oxlade, selv om vi ikke har sett dem så langt denne sesongen, så det trengs helt klart friskt blod der i tillegg. Har du noen ytterligere teorier rundt dette med intensitet, du Jens? Nei, det er veldig det er umulig for oss å vite hva som går galt sånn sett. Jeg regner med de snakker om det. Men jeg tror i hvert fall ikke det at Klopp har mistet garderoben, eller at alle spillerne er over toppen samtidig, eller at de er lei. Det er nok små detaljer som skal til før de er tilbake på sitt aller beste. Vi pleier å ta en øl etter bortekampene som vi vinner, sa Klopp etter kampen i går, og la til at det er så lenge siden at han regner med at han blir full av den ene ølen, så vi får håpe han hadde en fin kveld i går. Men Liverpool må jo nå også klare seg uten Luis Diaz til over VM, og Trent Alexander-Arnold og Matip er ute i et par uker. Hvordan ser dere på det at man mangler så sentrale spillere innen den perioden man skal nå da? Akkurat nå så tenker jeg at Diaz er det største tapet på en måte, at han skal miste han så lenge. Det er snakk om 10 kamper da. Mm. Han har liksom en del sånne ekstrem kvalitet, altså, der han kan ta tak og gjøre noe helt på egen hånd. Selv om at han har ikke vært helt fantastisk denne sesongen han heller, men han har noen sånne kvaliteter som kanskje ikke de andre har utenom Sala da. Jeg vet ikke helt om han har sett ut som han har passet så godt inn i det kollektive sånn, akkurat denne sesongen her med hvordan ting har gått, men det er kanskje ingen som har passet inn i kollektivet, men å være uten han, det synes jeg i hvert fall det er skikkelig slag, altså, det vil jeg si. Med Matip så er det heldigvis en posisjon der han har så god dekning med å kunne te tilbake igjen, så han har vel lært seg at han ikke kan forvente at Matip spiller 50-60 kamper i sesongen, så det er liksom, det er bare sånn det er. Så riktig med, vi skal snakke litt mer om Alexander Arnold. Jeg vet ikke om Jens har noe tilføye. Ja, sånn som Gomes
sin assist var i går, så var det vel ingen som savnet Trent. Selv om han også har en tendens til å sovne litt på bakste stolpe, så jeg tror ikke man skal juble over at Trent er skadet, selv om han er, eller juble, men det er nok et tap, selv om han har vært i dårlig form denne sesongen. Men akkurat Konaté synes jeg kanskje er vår beste midtstopper akkurat nå, så det er bare fint at han får spille litt. Ja, det er litt vanskelig å sitte og lyge og si at Alexander Arnold har vært fantastisk og sånn, men jeg føler liksom at han også har blitt litt syndebukk på en måte på når et system ikke har fungert, og så har det skjedd litt om England og sånn i tillegg, så da ble liksom situasjonen enda verre når han fikk den oppmerksomheten der han ble helt utlatt og ble tema liksom at han ikke skulle til VM. Da kan han jo gått utover selvtilliten hans dag, for prestasjonene etterpå har jo ikke vært all verden, men det blir sånn at vi går med seg at han er jo en helt grei backup på har der han, men hvis det skulle kommet en enda en skade, og du plutselig ender opp med James Milner på en høyre back, så vet ikke om jeg tør å se akkurat mot City og West Ham. Da sitter jeg nok litt med ansiktet i hendene, for da er noe jeg er veldig redd for etter siste gang i hvert fall. Han skulle vel hatt et par røde kort i fjor. Ja, det er noe av det verste jeg har sett mot Foden der i fjor. Det var tungt. Ja, Calvin Ramsey burde jo helst vært klar til å gå inn på laget nå for å ta sjansen, men han har jo ikke sett noe til enda, så det hadde vært spennende å sette hva han kunne utrette i den posisjonen, for det er jo virkelig en posisjon man liksom ikke har noe backup nå som er fullgod, synes jeg da, i hvert fall. Ja. Nei, han kom jo skadet i sommer, og var vel tilbake på benken mot Rangers for i veka si, eller for i tirsdag da, og så var ikke på benken hverken mot Arsenal eller Rangers, uten at det har meldt noen ny skade på han. Men det hadde jo vært ingenting som hadde vært bedre om hvis det kom en ung og lovende spiller fyllig energi, så ville det komme og vise seg fram. Det hadde jo vært det helt optimale. Men, det er vel den Liga-cup-kampen som er mest realistisk for han, sannsynligvis. Ja, jeg tror ikke han kastes inn mot City i hvert fall. Nei. Men hvem tenker dere blir kastet inn mot City der? Er du på samme lag som Aril her, Jens, at du ikke vil se James Milner her, eller? Ja, med tanke på at han har gått et år i sin retning, og Foden har gått i en annen retning, så tror jeg det kunne blitt stygt da. Så jeg håper jo at det går hvis ikke pådrer seg en strekk eller noe sånt på trening. Jeg tror han skal klare å gjøre en OK jobb der. Ja, men akkurat det er ganske viktig, tenker jeg, at Robertsen er tilbake og kommer inn og fikk noen minutter. Simikas, han har vel 4 eller 5 mål i vannet denne sesongen, men jeg synes forrige sesong så snakket vi vel kanskje om at han og Robertsen var på nesten samme nivå, men jeg synes Simikas, han er vel litt der at han foretrekker et litt lavere tempo og litt mindre intensitet. Jeg i hvert fall gleder meg veldig til å få Robertsen tilbake, da, det må jeg si. Selv om at han slår gode dødballer og en likende fyr, Simikas, så synes jeg det er klasseforskjell mellom de to. Jeg synes det viste i går også at det er liksom et litt annet trøkk når Robertsen kommer inn, og ikke minst han er mye mer besluttsom. Han er ikke sånn som står og venter på om han skal gå i press eller ikke. Liksom. Han avventer ikke noe. Han bare går på, og så står han i det. Liksom det den mangler jo Semikas helt, synes jeg da. Nei, jeg tror det er veldig bra for han tilbake. Og det ser ut som han er en skikkelig ledertype også, på en måte han tar. Han tar tak og kjefter opp hvem det skulle vært, så da er i hvert fall en styrke inn mot City hvis det skal trekke fram noe positivt, tenker jeg at han sannsynligvis vil starte den. Jens, hvor tror du det er? Er du team Semikas eller Robertsen? Nei, jeg føler meg ganske sikker på at Robertsen starter den kampen, så jeg er veldig glad for det. Men akkurat på venstre bekk så har vi jo det vi ikke har på høyre, og det er jo en god backup, for jeg tror ikke man kan be om så mye bedre backup-spiller enn det Simikas er heller. Så, definitivt. Står fint til der. Men la oss fortsette med laget mot City da. Hvem tenker dere Klopp skal bruke der? Altså, vi må først finne ut hvilken formasjon det er, men dere er vel kanskje på 4-3-3 i den kampen? Ja, la oss være fancy og si 4-3-1-2 hvis det er noe. Jeg synes i hvert fall Jota har vært veldig bra når han har fått ball der i mellomrommet og klarer å finne link-up-spillene, ser veldig bra ut. Det var 3 mål i hverandre han fikk i går.
og mot Rangers sist også, synes jeg han så bra ut. Så jeg håper han starter da. Jeg har veldig lyst til at Darwin skal lykkes, men akkurat mot City så tror jeg jeg bare må gå for formspilleren Firmino og Salah, som der vi vet liksom hva han kan, og han visste vel også i går hva han kan. Så jeg håper på de tre da, i den kampen der. Og da sier nesten resten seg selv, kanskje. Du kan jo ta det for det da. Ja, da må bli Alisson, Gomez, Konaté, Van Dijk, og så hørtes det ut som å være veldig enige med Robertsen. Også på midten, så for min del, så tror jeg bare må gå for rutine, og håpe at den kommer med en sånn innstilling, og fyrt seg såpass opp at det går bra med Fabinho, Thiago og Henderson. Selv om at Henderson har fått veldig mye drit, spesielt på sosiale medier. Men jeg vet ikke om jeg tror at Harvey Elliott kan starte den kampen der. Da tror jeg ikke. Ja, helt enig i det laget, så kan Nunes komme inn og putte et par mål på slutten heller. Det gikk jo fint i Community Shield akkurat der, så. Ja, kjør den oppskriften igjen. Skulle virkelig hatt Naby Keita i den kampen, sånn som han og Thiago og Fabinho spilte i den semifinalen i FA-cupen i vår. Rundspilte City der før pause. Men det er vel en setning vi har hørt før, at vi gjerne skulle hatt han til, egentlig. Så det er vel bare snart på tide å slutte å tenke på han. Ja, det er det. Jeg har med gitt han opp nå. Ja, jeg har liksom... Ja. Han kanskje han kommer inn og spiller et par gode kamper i vår, men det virker jo som han skal vekk også, så ser ikke noe poeng i å tenke for mye på han lenger. Nei, jeg tenker det at han skal gjøre det veldig, veldig bra i neste halvdel for at man skal bli overbevist uansett på en måte, i forhold til skadesituasjonen og de tingene der, så utgangspunktet har jeg gitt han opp, dessverre. Han er jo, de vinner jo nesten hver eneste gang han spiller, så han har det er ingen tvil om at han er en veldig god spiller, og det, ja, det er jo ikke noe personlig at jeg misliker han eller noe sånt, men det er bare man kan ikke stole på en spiller som er så mye skadet. Nei, og så er det litt sånn, så som du er innom det, at det er en sånn spiller som er såpass mye skadet at du glemmer hvor god han er i perioder også, at man liksom, det er vanskelig å liksom huske at han var fantastisk i den kampen, men så har han jo vært med en del viktige kamper og gjort det veldig bra, men han har liksom vært for lite tilgjengelig til at man liksom klarer å gi han helt den kredden han kanskje fortjener også. Jeg kjenner jeg skal klare å mislykke han hvis det stemmer at han ikke er villig til å diskutere i kontrakt engang før i januar når han kan gå gratis. Da skal jeg nok klare det. Det er godt å høre at du er tilpassningsdyktig. Men la oss gå over til et annet system som virker veldig fastlåst. Vi har jo latt det ligge noen runder litt bevisst. Og bare for å understreke det, Liverpool har seg selv å takke for at de er der de er nå. De kunne gjort ting veldig mye enklere for sin egen del, uten hjelp av noen andre. Men det er en del dommeravgjørelser som har gått imot laget også. Og mot Arsenal, der var det mye rart som skjedde. Jens, du har jo skrevet litt om dette her. Kan du ikke dra oss gjennom noen av de kontroversielle situasjonene som kom der? Ja, hvor lang tid har vi? Nei, vi har jo en podcast, så det er ingen begrensninger på tiden her. Nei, jeg skal prøve å ta det raskt. Ja. Men kan vi begynne med 1-0-målet, hvor... De tilsynelatende sjekket om han Bukayo Saka var i offside, men det viste seg jo dagen etterpå at de ikke hadde noe kamera akkurat der, midt på banen, så det er klart de ikke å finne ut. Og så var det vel straffesituasjonen som fulgte etter det, den hensen på Gabriel, hvor Oliver valgte å ikke blåse, og han var dommeren Darren England ikke grep inn, som vel de fleste i etterkant, inkludert han denne Dermot Gallagher på Sky Sports, har tidligere toppdommer, har sagt at
det var et ganske klart straffespark. Og så den tredje var jo straffen til Arsenal, hvor Gabriel Jesus gjorde ekstremt mye ut av et lite kakk fra Thiago på hælen, og Oliver pekte på straffemerket. Mm. Og heller ikke den ble sjekket. Så for de som så pressekonferansen med Klopp før Rangers-kampen, så er det vel sjelden jeg har sett en så frustrert mann gå gjennom en kamp. Det var en situasjon til, så jeg irriterte meg når vi først har lov å suttre litt. Så hvis Gabriel Jesus ligger nede og er liksom bevisstløs, så er det litt spesielt at han får lov å fortsette med tanke på hvor mye fokus det har vært på HV-skader og den slags. Mm. Så hvis det var så lite liv igjen, så skulle han i hvert fall aldri få rett på banen igjen. Men da, ja. Og så fikk Gomez gult kort for drøying på 2-2, mens ja, det var ekstremt mye rar dømming i den kampen. Mm. Ja, altså hvis du først skal gå dit, så kan man jo også legge til liksom mangelen på frispark for Liverpool i en del kamper. Altså det skal jo noe helt ekstraordinært til, bare for å få et frispark, for eksempel for Salah eller andre. Altså det er jo Fritz Aanes kunne jo ikke dratt ned Salah på en bedre måte, og det blir ikke frispark, liksom. Det er veldig mye rart, men når du har en sånn situasjon som du beskriver først her, da, Jens, altså, de mangler bilder. Altså, det er jo liksom bare det ultimate beviset på at dette funker jo ikke. Ja, og det er mer blitt vant til at de skal ta de offside-ene i angrepsfasen. Det er jo ville vært en marginal offside. Det er ikke sikkert han var offside heller. Og det er jo sånn, det er mange som irriterer seg over at de skal egentlig ta sånne situasjoner. Men nå har vi jo blitt vant til at de skal gjøre det. Så når det da ikke skjer, så blir man jo enda mer frustrert. Og bare det at han ikke kan sende Oliver til monitor for å se en ekstra gang, det må liksom være en clear and obvious feil. Og det er han, stakkars Darren England, har ikke rutine nok til å gå imot Oliver. Det tror jeg også spiller inn, at det skal sitte en sånn nærmest juniordommer og si at den mest profilerte dommeren har gjort en stor feil. Det tror jeg også sitter langt inn. Og Oliver har vel også tidligere gått til monitoren og stått på sitt, så jeg tror ikke det gjør det noe enklere å gripe inn. Så det er mye med det systemet som suger gleden ut. Hadde det ikke vært en bedre løsning hvis dommerne får beskjed om at her er det en situasjon du bør se på nytt, gå bort til skjermen og se på det, og så avgjøre selv, liksom, i hvert fall i sånne straffesituasjoner som den med hånda, hvor på en måte man liksom skal forklare at det er for kort avstand. Men han rekker å få opp den hånda da, fra å ha den bak ryggen til opp i den posisjonen hvor han redder ballen. Den er jo bare hens, den er jo helt klokt. Ja, det er jo helt, altså Pep Guardiola fikk jo til og med spørsmål om den etter kampen da på tirsdag, og fikk spørsmål om forstår du hensregelen, og han sa nei, og så refererte han blant annet til den situasjonen der. De har jo lært. Så selv Guardiola synes det var en straffe. Vi har jo prøvd å lære denne hensregelen i et par år da, men det er akkurat hånd over hoved og sånn, da er det ganske klart uansett. Det er liksom det han er trodd. Men jeg tenker liksom, hvis han hadde fått beskjed om å gå og se på skjermen på den, så hadde han vel antageligvis endret mening på det, tror dere ikke det? Og jeg tenker det samme med den straffesituasjonen med Jesus også, det er ikke sikkert han ville endret mening på det, men hvis en dommer blir lurt i øyeblikket av ekstrem filming, hvis det her var det da, jeg skal ikke si at det var det, men så vil han jo kanskje reagere med at, vet du hva, du lurte meg, det finner meg ikke i, den gjør vi om. Altså det er jo noe med det å se situasjonen selv, og så ta en avgjørelse, og det forstår jeg ikke at ikke gjøres oftere. Nei, jeg synes det blir bare verre og verre med VAR. Ja, det var vel ingen Premier League-dommer som fikk lov å være med i VAR-gruppen i VM i Qatar. det kan ikke være helt uten grunn, det er den største og mest profilerte ligaen. Så det sier vel noe om generelt dommernivå at det er fryktelig svagt. Vi trodde jo at det var i det minste var holdt på å si skuldsikkert, men i hvert fall bombesikkert når det kommer til offside. Men nå ser jeg ikke det fungerer, så er det sånn
fristet til å si at de kan skrote det igjen før de vet hvordan de skal bruke det. Nå skal det komme endringer da, eller det kommer i hvert fall en endring i dommerteamet i England. Han var ikke en gammel favoritt av meg han heller, men Howard Webb, han har gjort ting ganske bra ellers i karrieren ellers da. Så han kom fra MLS i slutten av november, da tar han over for dommersjef Mark Riley, som heller ikke var en favoritt. Men han har i hvert fall fått mye skryt av hvordan han har håndtert spesielt VAR i MLS da. Så da bare slitt med å se hvordan han skal gjøre alle dommeren bedre. Ja, det skal bli spennende å se. Men vet dere noe om hva er det han har gjort i MLS som har vært spesielt? Kommunikasjon, forstår jeg at det da er... Det er vel det jeg kan aldri skryte på meg at jeg har sett en hel kamp i MLS, men jeg får jo opp noen klipp i feeden min på Twitter. Jeg forstår at de har en helt... At de har en helt annen måte å kommunisere på, i hvert fall. At det er kanskje håp om at en tør å gå til en monitor, eller... Og se ting to ganger før en liksom bestemmer seg, selv om at de skal ha en flytespill i Premier League. Det er veldig viktig, så får vi se. Så håper jeg i hvert fall at Web kan stramme det litt opp, da, at de ikke er helt i villrede om hva regler de skal følge og ikke, for du ser jo det er en helt annen måte de dømmer kampene på i Champions League og i Premier League. Så en oppstramming er vel det man kan hoppe opp på. For en ting er å fly til spill, men når det er helt sånn matchavgjørende ting, så må man vel kanskje ta seg tid til å sjekke det litt ekstra. Ja, jeg får håpe da. Det er vel der en England igjen nå på søndag. Så vi får sikkert ta denne diskusjonen her en gang til før. Ja, for da er det tail da. Så spørs om man tør. Ja. Ikke sant. Det lover bra foran søndagen dette her. Yes. Til slutt da, hvordan ser dere på Liverpools situasjon nå? Hva tenker dere om resten av sesongen, som jo da starter med det som vi på forhånd trodde skulle bli toppkampen i Premier League denne sesongen her mot Manchester City nå på søndag? Jens, du kan jo begynne litt. Ja, jeg synes jo vi lærte i den våren 2021 at det kjempe om topp 4 kan være ganske gøy det også. Så jeg vil ikke si at... Selv om det ser veldig tøft ut med titlen, så tror jeg det er litt sånn... Det kan nesten være litt befriende å være i en topp 4-kamp såpass tidlig. Bare la City tog tøffe videre for seg selv. For at, det er litt sånn slitsomt å være i titelkamp med de også, synes jeg. Å måtte vinne hver eneste kamp, og det blir sånn... nesten litt av gleden som forsvinner med det. Så det å kunne... har råd til å gi bort noen poeng, og samtidig har mye å spille for. Det synes jeg kan være ganske positivt, og i tillegg da, så kan du plutselig ha litt, satse litt ekstra på Champions League eller en av cupene, og gå langt der. Så selv om det er 10. plass, så er det 30 kamper igjen å spille, så det er litt tidlig å svartmale situasjonen helt. Ja, vi lærte også forrige sesong hvor gøy det er å vinne hjemlige cuper, og det tror jeg Klopp og Linders, og de også lærte seg å sette pris på det. Ja, det var en veldig positiv vinkling, vet du. Så da... Ja, vanskelig å matche. 6 poeng opp til fjerdeplassen før møtet med City. Og er det 10 poeng opp til Tottenham på 3. med en kamp mindre spilt. Det er liksom... Så Gary Neville snakket om at han trodde ikke Liverpool fikk topp 4 i år. Da synes jeg var veldig tidlig med 30 kamper igjen. Og så får vi være veldig glad at det har gått såpass bra i Champions League etter den marit starten, at den slipper å tenke at ja, det skal i hvert fall veldig masse til for at det blir Europa-liga. Da. Så det er i hvert fall mulig å få et eventyr på våren. Det tap mot Napoli er jo ikke, ser ikke så stygt ut lenger, sånn som de har spilt. Så. Nei, det er ikke det. Nei, de har sett skremmende gode ut, de. Og forhåpentligvis så fikk Liverpool litt sårt tiltrengt selvtillit med storseieren mot Rangers, og med et meget viktig hat-trick fra Mohamed Salah, som er det raskeste i Champions League-historien på 6 minutter og 12 sekunder. Og nå er det bare for Liverpool å bygge videre på dette inn mot helga, og vi krysser fingre for at Liverpool skal reise seg fra sin underdog-situasjon mot Manchester City og gjøre livet surt for dem. Til da sier vi bare ha det bra så lenge. Ha det bra. Ha det bra.